Hei, og velkommen til dagens forelesning. I dag så skal vi se på del 2 av kvantefysikk, nemlig kvantemekanikken. Kvantemekanikk, det brukes som ord for teoriene til Erwin Schrödinger og Werner Heisenberg. For det var nemlig nødvendig med en ny atomteori, da de fant ut at Bohrs atommodell egentlig kun kunne brukes for hydrogenatomet. Med en ny atomteori så fulgte det også en del konsekvenser. De konsekvensene var uskarphetsrelasjonen og sannsynlighetsfordelingen. De to skal vi prate litt mer om, og vi skal starte med uskarphetsrelasjonen. For Heisenberg, han klarer å bevise at vi aldri kan måle posisjon og hastighet eller bevegelsesmengde helt presist. Faktisk så klarer han å bevise et forhold som vi skal få på tavla her. Vi har at usikkerheten i posisjon multiplisert med usikkerheten i bevegelsesmengde er nødt til å være større eller lik Plancks konstant over 4 pi. Og veldig ofte så, altså fysikere er late, det vet vi alle, så bytter vi ut Plancks konstant over 2 pi med h bar. Så helt på slutt, til slutt der, så har jeg skrevet uttrykket med h bar over 2, som er det samme. Dette her viser også at når det kommer til kvantepartikler, altså veldig, veldig små atomære partikler, så er vi nødt til å velge hva vi vil måle med stor sikkerhet. Så vi kan velge om vi vil vite akkurat hvor partiklene er, eller vi kan velge om vi vil vite akkurat hvor stor bevegelsesmengde denne lille partikkelen har. Og han viste også at vi har et tilsvarende ligning for måletidspunkt og energi. Og den ser sånn her ut. Og her så kan vi altså da velge om vi vil vite akkurat når målingen ble gjort, eller hvilken energi partikkelen hadde når målinga ble gjort. Men uansett så vil vi ha en viss usikkerhet tilknyttet til målingene. Og da går vi videre til sannsynlighetsfordeling. For de fant nemlig ut at det var ikke nødvendigvis slik at et elektron befant seg pent og pyntelig rundt en atomkjerne. Og elektronene bevegde seg nødvendigvis ikke som en planet rundt en stjerne. Det eneste vi kunne si med sikkerhet var at det var et eller annet sted omkring atomkjernen. Så vi kan si noe om sannsynligheten for at elektronene befinner seg så langt unna atomkjernen. Så vi får nærmest en elektronsannsynlighetssky rundt atomkjernen. Så vi skal se på et bilde av hvordan en sånn sky med sannsynligheter kan se ut. Det at vi ikke kunne bestemme posisjon og bevegelsesmengde til disse kvantepartiklene, de aller minste partiklene som flyr rundt oss,
det hade en inverkning och vi måste pröva och få visst det i ett land försök. Därför så bestämde man sig för att genomföra ett dubbelspalteförsök med elektroner. Då sköt man elektroner mot en dubbelspalte och man visste inte helt positionen eller hastigheten för det var osäkerhet I det, men man kunde se si något om hur stor andel som ville havne på de olika platserna efter att det hade gått genom spalten. Så vi kan se en illustration av dubbelspalteförsöket här. Först så sätter vi upp en dubbelspalte. Så har vi några elektroner som vi inte vet helt var men som vi prövar att sända genom en dubbelspalte. De kommer då till att havne gradvis fördelt utöver. Vi ser där de tjocka strecken här, där är det havnar flest och så blir det tynnare och tynnare. Likt som vi så med bølger når vi sendte det gjennom en dobbeltspalte. Akkurat det samme kunne vi anta med en sannsynlighetsfordeling på hvor disse elektronene var og kom til å være. Det var det som vi hadde for I dag. Neste episode så skal vi se på sammenfiltrede fotoner og ta en titt på en av verdens mest kjente katter, nemlig Schrödingers katt. Vi snakkes.